Ja, da var vi på Setten. Og da blir det en padletur videre nedover Setten med overnatting. Det blir fint. Det er veldig deilig temperatur også. Ja, nå skal vi runde odden der fremme. Det er en flott kveld. Ja, jeg skal hjelpe til. Ha en nydelig kveld. Ja, da var vi kommet til den nordre Strøviksøyene i Setten. Klokka er 11. Og Willy har pumpet opp liggeunderlaget. Det var jo mye plass, da. Ja, nå blir det en liten kaffedroppe. Lørdagsmorgen. Det er ikke helt feil å våkne til denne utsikten. Det er en fantastisk fin teltplass. Der kom det et par bein. Og da har vi forlatt Strøviksøyene. Og de ligger bak oss her. Nå er vi på vei videre sydover på Setten. Og vi tenkte vi kanskje tar en liten pause på Håøya. Håøya, den har vi rett forut nå. Vi er nede på Mjermen, og vi har Mortøya på høyre side, så blir det en smal passasje før Mjermen åpner seg litt mer. Og vi er stadig på vei sydover. Ja, det kan da gå oss. Det var diskret. Det tror jeg nok. Eller sånn, for eksempel. Eller sånn. Eller sånn. Vi skal videre i retningen vi ser bak meg her sånn, til Kjærstøen bru, under Kjærstøen bru. Da går vi ut i Gåsefjorden og begynner på det egentlig siste strekket av Mjermen nedover. Og været er like bra, men nå blåser en god del mer enn det det gjorde i går. Her er oppkok av drikkevann. Kunne sikkert ha drikket vannet også rett ifra Mjermen her sånn, men vi velger å koke det for å være sikre. Ja, vi er nå fortsatt på Skoøya. Vi fant ut at det var så fint her at vi valgte å ta en overnatting og bruke tida til å fiske i stedet. Og det må jo kunne sies at den er ikke verst, den tomta her altså. Her ligger vi veldig fint til. Ja, det er veldig varmt, og her står det på gjennomlufting. Det er bare myggnettingen som er oppe i tilfelle noen skulle forvile seg hit. Ja, nå er det vann til middagslagning. Og i dag så blir det enten chili con carne eller kylling i urtesaus. Vi får høre hva
flertallet bestemmer. Ja, det gjorde det. Ja, da er maten spist, og en som har lagt seg nedpå for å hvile middag. Det er godt, tenker jeg. Ja, da har Willy vært ute med kanon og prøvd kveldsfiske. Man prøver fiskelykken tidlig på morgenen. Det er ikke feil å våkne i dag heller, når det ser sånn som dette her. Ja, da er en villig ute og prøver fiske allerede. Kanskje det blir stekt fisk til frokost. Dette her er frokosten som Willy har fiksa nå i dag. Og den skal vi steike, og så blir det stekt gjedde. Det blir deilig. Hvor mye veier den? To. 2 kilo? Ja, det skal passe til frokost, det. Ja. Det er bra. Diskret. Det må man være. Så dette her skal bli skikkelig snaskens. Skulle en elg eller noe sånt, så fyrer det mye bedre. Ja, elg hadde vært dårlig etter det også, men... Det er ikke noe mer å parkere. Nei, men dette er helt bra. Så dette er fint, sånn. Den som har forsynt seg av VG. Så her blir det ikke noe måke. Da har vi forlatt Skoøya. Og vi kommer nå til Kjærsund bru, som vi passerer om litt grann. Den skal vi under, og så inn i neste system. Det blir den siste delen. Det blir Gåsfjorden, som er egentlig da en forlengelse av Mjelmen. Ja, her ser vi nordover, der vi har kommet ifra. Og på venstre siden borte, der har vi Halsnes. Og helt i andre enden, så ligger Gåsefjorden. Vi har lagt oss inn opp en liten øy, og nå har jeg ikke noe kart, så jeg vet ikke helt hva den øya heter. Men vi skal da videre sydover ned. Det er ikke så veldig langt igjen. Men en deilig padletur. Nå har vi bare fått spist, nå skal vi ha litt flesk og tomatbønner.